Studieurter kan for mange være litt uvant å bruke det daglige, og man vet kanskje ikke helt hvordan og til hva man skal bruke dem. For oss kokker er urter et must som hever smaken i enhver rett. Vi skal blant annet lage pesto med basilikum, urtesalt med rosmarin, persillesmør og et sukker laget på mynte som setter en ekstra spiss på de søte rettene. Vi begynner med rosmarinsaltet, og her kan man bruke hva som helst av urter. Og da har jeg skylt urtene, så vi er helt sikre på at det er kun urtene vi får med. Så plukker jeg bladene fra stilken, for stilken kan være litt sånn trevlete å spise etter hvert. Vi tar urtene over i en blender. Så blander vi flaksaltet med rosmarinen. Og dette kan man faktisk lage en god del av, for det holder seg utrolig lenge når man har tørket det. Nå skal vi kjøre opp. Nå skal vi bare kjøre til alt er en jevn masse. Se så fin farge det har fått. Så finner vi frem en langpanne med bakepapir. Så har vi saltet over på bakepapiret. Fordel det utover. Nå skal dette inn i ovnen på 50 grader, og der kan det stå gjerne i 7-8 timer gjennom dagen. Nå har urtesaltet stått i ovnen i hele dag, og det er blitt helt tørt. Hvis man ser at det har klumpet seg noen steder, så gjør det her ingenting, for hvis man ser nå, så er de borte, bare man toucher borte de. Så det vi gjør da, det er å ha urtesaltet over i en skål. Og så er det rett og slett klart i bruk. Enklere blir det jo ikke å få god smak på maten. Nå skal vi lage myntesukker. Det er en morsom og spennende variant som kan brukes til topping på for eksempel fersk frukt og fruktsalater. I dag skal vi lage den med mynte, men man kan også bruke blant annet koriander, lime og sitronmelisse. Vi begynner med å plukke mynteblader. Vi plukker bladene av stilken, for det kan bli litt trevlete å ha med stilken. Her kan man lage mange forskjellige varianter, og man kan også kombinere forskjellige ting. Lime for eksempel er veldig godt med sitronmelisse. Hvis du skal bruke lime, så er det viktig å kun bruke det tynne grønne skallet ytterst, som kalles zesten, og rive av dette før man blander med sukkeret. Da har vi plukket myntebladene våre klare, og vi har disse i en blender. Og her kan man også bruke en morter. Litt sukker i blenderen. Og så skal vi kjøre opp dette. Og nå skal vi kjøre til alle myntebladene er oppløst i sukkeret. Det lukter sykt godt. Og for en fin farge det her. Dette passer perfekt over for eksempel ananas. Og da har man ananas, og så tar man bare litt og strør over ananas. Dette kan man også tørke i ovnen på ca. 50 grader til det er helt tørt, og ha på steriliserte glass. Men fersk som nå, så passer den supert på for eksempel oppskåret ananas. Nå skal vi lage urtesmør. Alle har vel hørt om det velkjente hvitløkssmøret. Det er digg det, men i dag skal vi lage en annen variant med fersk persille og litt fennikelfrø. Urtesmør passer til det aller meste, og det er kun fantasien som setter grenser. Vi setter i gang. Da har jeg temperert smør. Vi trenger en blender, men det er ikke nødvendig, for man kan hakke urtene og blande det sammen med smøret. Thank you.
I dag bruker jeg fersk persille, men her kan du bruke alt hva du vil. Jeg hakker opp litt grann før vi har det oppe I blenderen. Og det gjør ingenting å få med litt grann stilk, for vi skal jo kjøle det opp. Vi har I litt grann sitronsaft. Vi har I litt ristet fennikelfrø, og dette har jeg knust I morteren på forhånd, for at vi ikke skal trenge å kjøre smøret så innmari lenge I blenderen. Til slutt, litt salt og litt pepper. Og så vi klare til å kjøre opp. Nå har vi kjørt smøret. Og her det absolutt en fordel å bruke romtemperert smør. Sånn ser smøret ut når det ferdig, og da skal vi pakke det inn I bakepapir. Nå har jeg bakepapiret mitt klart her. Så bruker jeg en slikkepott for å få ut alt smøret. Og da legger jeg det bortover langs med bakepapiret. Nå vi klare til å rulle smøret. Og da har jeg lagt det langs med bakepapiret, så det bare å rulle det og få det så mye som mulig til å se ut som en pølse. Og her kan man bestemme tykkelsen helt selv. Knyt litt hyssing på hver sin side. Og nå smøret vårt klart til å gå I fryset. Der skal det bare sette seg, men du kan også oppbevare det I fryset. Et godt tips å kunne ha litt temperert på kjøkkenbenken, så kan du også bruke dette deilige urtesmøret på skiva. Pesto. Denne italienske klassikeren har kommet for å bli. Vi begynner med en potte med basilikum. Vi skal kjøre opp denne pestoen med stavmikser, så her det bare å ta all basilikumen ned I stavmikserkoppen. Videre har vi pinjekjerner. Og til slutt, før vi kjører den opp, et fedd med hvitløk. Denne hakker jeg bare grovt, så den blir fordelt ekstra godt. Nå vi klare for å kjøre opp dette. Da bruker jeg en stavmikser, og dette skal vi bare kjøre litt grann før vi skal begynne å spe med olje. Nå vi klare for å begynne å spe. Og da tømmer vi en tynn stråle. Pestoen fått ganske løs konsistens, og dette passer perfekt, for nå skal vi høvle litt parmesan oppi.
Og denne vil jeg høvle i litt større flak enn vanlig for å få en litt tjukkere tekstur på pestoen. Ha parmesanen over i pestoen. Og her kan du selvfølgelig ha i mer hvis du er ekstra glad i parmesan. Så mikser vi, og til slutt så skal vi smake til med salt og pepper. Da har vi oppi litt salt. Og svart kvernet pepper. Og nå er pestoen klar til servering.